Det er deilig. Vet du hva dårligst på laget når du bløter å hoppe deg kamera på huet? Det er bra. Ja. Ta løpet. Lars, jeg kommer her, jeg kommer her. Kommer her, litt enklere nå. Birk. Altså. Legg igjen så får du. Ja, bra det. Ulrik, er du klar? Ja, bare begynte. Nei, sorry. Sånn er det hver gang igjen. Det er slitsomt. Jævlig ubehagelig med det. Uvant? Ja. Men fortsatt like forbanna.